medaljene har drysset nedover Norge i dette 34. verdensmesterskapet på ski i nordiske grener. Norge har fått gullmedalje i 7 av de 13 øvelsene, og medaljer i alle øvelser. Og vi skal i kveld gjenoppleve høydepunktene i denne skifesten. Men været prøvde jo sitt aller beste til å legge en klam og tett hånd om avslutningen, selv om publikum bidro med sitt beste til det helt siste. Og kollega Sølve Grotmål var en av de mange som dro oppover til Holmenkollen i formiddag, og han påstår at han ikke så et eneste hopp.